Og velkommen til denne videoen her, der vi skal se nærmere på tai chi som en aktivitet man kan bruke i kroppsøvingsfaget. Videoen her er delt i tre. I den første delen så viser jeg en enkel gjennomgang av åtteformen som elever som allerede kan dette her kan følge med på. I del to så har jeg en gjennomgang der jeg steg for steg går igjennom de forskjellige teknikkene der elevene kan stoppe opp, spole tilbake og lære det på nytt igjen hvis de har behov for det. Og i del tre så snakker jeg litt om noen enkle øvelser som man kan gjøre hvis man har lyst til å gjøre dette i en time eller som et digitalt undervisningsopplegg. Dersom du liker denne her videoen, må du gjerne trykke like, og hvis du vil vite når jeg legger ut flere ressurser sånn som dette her, så kan du trykke subscribe, da får du opp det. Da tar vi en titt på åtteformen i tai chi. Hei, og velkommen til denne gjennomgangen av åtteform tai chi i yang-stil. I tai chi så finnes det fem forskjellige stilarter som har litt forskjellige måter å bevege seg på. Dette her er yang-stil som er mest populært her i Vesten. I Kina, der de har trent tai chi i mange, mange hundre år, så tenker man også på tai chi som en selvforsvarskunst. Det vil si at det finnes angrep og det finnes selvforsvarsteknikker. Men her i Vesten så er det mest kjent for en måte å stresse ned på, mindfulness, og konsentrere seg og være til stede i de tingene man gjør. Og vi skal fokusere mest på den biten når vi nå skal gå gjennom bevegelsene i dag. Når jeg nå gjør bevegelsene, så kommer jeg til å speile bevegelsene. Det vil si at hvis jeg beveger min høyre hånd ut som dette her, så kan du gjøre det samme med din venstre hånd. Og det samme hvis jeg flytter min høyre fot, så kan du flytte din venstre fot. Det gjør det veldig lett for deg å gjøre bevegelsene. Og da vil også bevegelsene være sånn som det skal være i åtteformen. Når vi nå skal begynne, så begynner vi med samlede bein. Og da er det litt viktig å prøve å finne roen. Tai chi handler i stor grad om å gjøre bevegelsene rolig og konsentrert og være til stede i alle bevegelsene du gjør. Så begynn med å bare ta noen dype innåndinger og være klar til liksom å konsentrere deg litt. Første bevegelse begynner med samlede bein. Sånn som dette her. Og vi begynner bevegelsen med å bøye rolig i knærne. Ikke for mye, og ikke for lite. Denne her høyden skal vi prøve å holde hele veien gjennom venstre. Så setter vi vår venstre fot rolig ut og ned. Herfra så roterer vi fram på tåballen, sånn at vi nesten står og balanserer på tærne. Og så trekker vi armene oppover. De går opp til skulderhøyde, og går rolig ned. Når armene går opp, så vil jeg at du skal tenke at det er strikk som holder tak i håndleddene, som drar de oppover. Så vi begynner her med at vi går rolig ned.
Venstre fot ut. Roter fram på tåballen og la armen bli trukket opp i skulderhøyde. Roter litt i håndleddene og trykk ned samtidig som du synker ned i knærne. Neste bevegelse ser ut som følgende. Vi skal skyve, og vi skal skyve. Så når vi begynner her, så begynner vi stille og rolig med. Roter litt ut til siden. Ta hendene opp. Fremste hånd peker rett fremover, og din høyre hånd peker 45 grader utover i rommet. Håndflatene skal være oppover. Du kan godt ha tommelene åpne, de trenger ikke være inn til hånden. Så bøyer du din høyre arm og lar hånden falle inn til øret. Herfra så skyver vi, samtidig som vi trekker hånden tilbake. Skal vi gjøre det samme på motsatt side? Så vi tar hendene opp, samme vinkling, rett frem, 45 grader, håndflaten oppover. Vi bøyer venstre hånd inn til øret, vi skyver og vi trekker. Bra! Da gjør vi den en gang sammen i det tempo vi egentlig skal gjøre den i. Så vi er her. Opp, håndflatene opp, bøy hånden inn til øret, skyv og trekk. Samme på motsatt side. Håndflatene opp, bøy inn til øret, skyv og trekk. Neste bevegelse, så skal vi begynne å gå litt med beina. Og da, før vi gjør det, så må vi øve litt på det. For det kan være litt vanskelig. Så du trenger ikke armene, de kan du bare plassere bak ryggen din. Vi er altså her. Vi er kommet hit i bevegelsen, og skal begynne å gjøre bevegelsen. Så det første vi gjør nå, er å rotere vår høyre fot litt inn. Sånn som dette her. Men det gjør vi fordi vi skal i den retningen, og da er det bedre for kneet om den er vridd litt innover. Så setter vi vår venstre fot inntil, og så skal vi snart gå ut dit. I tai chi så er vektoverføring veldig viktig. Det vil si at vi beveger oss stille og rolig med vekten fra en fot til den andre. Så når jeg nå setter denne foten ut, så har jeg veldig lite vekt på den. Den kan jeg egentlig flytte, for all vekten står her. Det er ganske tungt, men det er viktig for kraftoverføringen i de ulike teknikkene. Så når vi står her nå, så har jeg mest vekt her. Når jeg nå lener meg over, så overfører jeg mer og mer vekt, til jeg nå har hoveddelen av vekten min over dette beinet her, og samtidig så strekker jeg ut den bakerste beinet. Pass på at kneet ditt ikke kommer over tærne, for det er ikke bra belastning for knærne. Så vi holder oss tilbake her. En gang til. Så vi står her, vrir foten ditt inn, setter den andre foten inntil, setter foten ut, uten vekt, lener oss rolig over. Når vi kommer hit, så vrir vi foten ditt og strekker den ut. Og ender opp her. Så skal vi gjøre det samme på motsatt side. Så da er vi her. Tilbake. Vri inn. Sett foten inntil. Ut. Igjen. Mesteparten av vekten her. Liten vekt her. Roter over. Strekk ut og roter den bakerste foten. Samtidig som vi gjør dette her, så skal vi også gjøre noe med hendene. Så hendene kommer til å være her. Og så vil jeg at du tenker at du skal børste over kneet, og du skal skubbe med den. Da kommer første bevegelse til å se ut som dette her. Din høyre hånd oppe, og din venstre hånd nede. Børst. Skyv. Det gjør vi samtidig. Sånn som dette her. Skal vi gjøre det samme på motsatt side? Opp. Nå er din venstre hånd øverst, og din høyre hånd nederst. Børst. Og skyv. Det skal også se samtidig på denne siden her. Børst og skyv. Da prøver vi å sette det sammen til en bevegelse. Så vi er her etter den første bevegelsen. Vi går inn og setter foten inntil. Dette var det vi gjorde med stegene i stad. Mest vekt på mitt høyre ben. Så går min høyre arm opp og min venstre arm ned her. Herfra nå, så skal jeg børste, skyve og sette ut foten samtidig. Vi gjør dette langsomt. Sett foten ut, og når jeg begynner vektoverføringen, så børster jeg og skyver samtidig. Skal vi gjøre det samme på motsatt side? Vippe tilbake, rotere inn, trekke foten inntil. Mens jeg trekker foten inntil, så går venstre arm opp og høyre arm ned. Herfra nå, så setter jeg min høyre fot ut, igjen med lite vekt, og i det jeg overfører vekten, så skyver jeg,
og børste samtidig. I neste bevegelse så skal vi se litt på armene før vi gjør beina. Beina er samme som i denne bevegelsen vi akkurat gjorde, men armene er litt annerledes. Så her vil jeg at du skal tenke at du holder en stor ball. Og vi skal begynne med høyre hånd øverst og venstre hånd nederst. Holde en stor ball rett over hverandre. Herfra så skal du stege ut. Når du steger ut, så skal din venstre arm gå opp, og din høyre arm skal trykke rett ned. Så den skal ende opp her, mens din venstre arm skal ende opp her borte. Og det skal vi gjøre også på den andre siden. Da har du din høyre hånd nederst og din venstre arm øverst. Herfra så går høyre armen opp, og venstre hånd trykker ned, sånn at vi ender opp her. Overkroppen skal peke rett framover i alle disse her stegstillingene. Ok, la oss prøve det sammen. Så vi begynner her på slutten av den bevegelsen vi gjorde i nummer tre. Da er vi her. Vi har børstet, og vi har skubbet. Vi lener oss tilbake, vipper opp hælen, vrir foten inn, setter foten inn til oss. Samtidig som vi gjør det, så lager vi en ball der høyre hånd er øverst, og venstre hånd er nederst. Ok, vi setter ut foten, og i det vi overfører vekten nå, så går venstre hånd opp, og høyre hånden går ned. Sånn, vi er opp her. Herfra vipper vi tilbake, roterer rundt, og i det vi setter foten inntil, så skal vi nå lage en ny ball. Da går den øverste hånden øverst i den ballen. Herfra setter vi ut foten, fører over vekten, og høyre hånd går opp her, og venstre hånd trykker ned. Se på bevegelsene som mine hender gjør nå. Hendene beveger seg i sirkler, men i motsatt retning. Det kan være litt vanskelig for hjernen å takle, og samtidig som vi gjør dette her, så skal vi altså flytte beina. Det gjør denne bevegelsen her er ganske vanskelig. Begynn med å tenke deg at du har en firkant foran deg. Så har vi hendene her, og så bytter vi side. Så kan vi tegne den firkanten opp med hendene. Så det vi gjør er at vi begynner her, og så tenker vi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 og 4. På den måten så klarer du å tegne de to sirklene, eller firkantene, og etter hvert som du blir bedre, så kan du slippe deg litt løsere og gjøre firkanten. Og da er det litt lettere å gjøre det smooth, men inntil videre så kan du tegne den firkanten. Det går helt fint. Bevegelsen begynner her, og det vil si at vi da vipper litt tilbake, roterer foten inn, tar vår venstre hånd opp til, og så skal vi begynne på å tegne denne her firkanten. Så da tegner vi først 1 og 2. Og når jeg nå bytter side på hendene, så skal jeg også trekke min høyre fot inn til. 3. Ok? Og så tegner jeg videre i firkanten, og når jeg bytter igjen, så må den andre foten gå ut. 1. 2. Nå skal vi tilbake igjen der vi kom fra, altså gå i den retningen. Så det vil si, nå skal vi ikke flytte noen av fløttene. Så vi går 3 og 4. Men når jeg kommer hit, så skal jeg trekke den foten inn til det jeg bytter. Over. Og siste gang, ut. Og over. Og da er vi ferdig med den bevegelsen. Det kan godt hende at du trenger å spole tilbake og gjøre den et par ganger til med meg, før du går videre. Men nå skal jeg vise deg den litt kjappere, og så kan du prøve å henge på. Så vi begynner her. Vi vipper opp, roterer inn, venstre hånd går inn til, og så går vi altså 1, 2, 3, 4, 5, og så lar vi foten stå i ro, for nå skal vi tilbake, bytte, men nå flytter vi den med, flytt, flytt og stopp. Veldig bra. Hvis du klarte å henge på med det, topp, da kan du prøve å slippe deg enda litt friere. Og hvis du ikke hang med det i hele tatt, spol tilbake og prøv et par ganger til, så klarer du det også. Neste steg herfra er at vi er her. Nå skal vi gå rolig ned. Når vi kommer ned her nå, så skal du trekke foten inntil sammen med hånden. Så vi trekker den inntil, og så åpner du opp en V mellom tommelen og pekefingeren. Albuen din er over kneet, og de skal løftes samtidig. Så vi går opp og holder litt, og så går vi ned samtidig. Så skal vi gjøre det samme på motsatt side, så hendene og føttene går ut.
Og så tar du din venstre fot og venstre hånd over hverandre. Lag en ny V her. Albuen over kneet og løfte samtidig opp. Og ned. Veldig bra. Neste steg nå er at vi skal sparke. Dette er ganske vanskelig. Jeg klarer ikke å sparke så høyt som de profesjonelle gjør. Jeg er mer nok fornøyd med hoftehøyde. Det kan hende at knehøyde er nok for deg. Men du skal altså sparke ut og holde i et par sekunder før du rolig tar foten ned. Så det vi gjør nå er at vi bøyer oss ned. Krysser hendene. Her er høyre hånd foran venstre hånd. Og samtidig som vi nå går opp igjen, så skal vi løfte opp benet og stå på det ene benet. Så vi går altså opp med det høyre benet, så skal vi sparke 45 grader ut i det vi åpner. Så vi åpner hendene, og samtidig spark og hold litt, og inn igjen. Veldig bra. Hang du med på det? Vi gjør det en gang til. Så vi går ned, kryss foran, løft beinet samtidig som armene, åpne og spark. Og inn. Kjempebra. Nå skal vi gjøre det samme på motsatt side. Vi går ned, og da er det din venstre hånd som er på forsiden når du skal sparke med ditt venstre ben. Opp samtidig, åpne, holde litt og ned. Neste bevegelse er litt vanskelig. Vi skal gjøre det samme som vi har gjort i noen bevegelsene. Vi skal først gå til venstre, så skal vi gå til høyre, men vi skal gjøre en del bevegelse inn i disse bevegelsene. Vi skal ta det steg for steg, langsomt, så bare heng med. Vi begynner her, så skal du begynne som du gjorde i bevegelse 3. Du setter høyre foten inntil, og lager en ball. Da har du din høyre hånd nederst og din venstre hånd øverst. Så skal du gjøre nesten det samme som i den tredje bevegelsen, men vi skal stoppe bevegelsen på den høyre hånden litt før. Så sett ut. Husk vektoverføring. I det du fører vekten over nå, så skal den hånden fortsatt gå rett ned. Ned med den, og den andre hånden stopper her. Den går altså ikke helt opp hit, men stopper tydelig her med en fin vinkel i albuen. Herfra så tar vi begge hendene opp, og så vil jeg at du skal tenke at du tar tak i noe uten å gjøre det, som du skal trekke ned mens du roterer rundt. Så går hendene opp bak, og nå vil jeg at din venstre hånd skal ende opp på innsiden av din høyre hånd. Så du roterer rolig fram, venstre hånd på innsiden, skyv. Åpne. Og nå vil jeg at du skal tenke at du tar imot en stor ball som du presser ned og skyver tilbake. Da har du gjort hele bevegelsen på den ene siden. Vi gjør det en gang til sammen, litt raskere. Hvis du ikke helt hang med, så går du tilbake og gjør det en gang til med meg. Så vi er her. Vi går inn og lager en ball. Vi setter foten ut. Overføre vekten, opp og hent noe du skal trekke, trekk rundt, opp med hendene, venstre hånd på innsiden i det du skubber. Åpne, ta imot ball, trykk ned og skubb. Bra! Da mangler vi bare å gjøre det på motsatt side. Vipp tilbake, vri inn, vri opp, lag ball, også på denne siden. Da er din høyre hånd øverst og din venstre hånd nederst. Ut med foten. Vektoverføring her også. Stoppe. Fin vinkel. Armen går ikke helt opp. Opp og hent. Trekk ned. Kom opp hit. Her skal altså din høyre hånd ende opp på innsiden. I det du skyver. Åpne. Tilbake og hent. Trykk ned. Og skubb. Vippe opp. Dette er avslutningen av åtteformen. Vri inn. Vri ut. La hendene gå ut. Ned og hente et kryss. Trekk høyre fot inntil. Gå opp, men ikke helt opp. Åpne hendene. Og i det du nå trykker nedover, så reiser du deg helt opp. Da har du lært åtteformen. Og hvis du ikke kan den helt enda, så er det bare å spole tilbake og øve litt mer. Og når du føler at du kan den skikkelig, så kan du prøve å følge meg i den første delen av videoen, der jeg går uten å stoppe gjennom hele åtteformen. Lykke til, og bra jobba så langt! Dersom du har lyst til å bruke tai chi i din undervisning, så anbefaler jeg det i forbindelse med mindfulness, og det å være konsentrert og være til stede i bevegelsene.
Du kan enten gjøre det i timene dine, da kan elevene få videoen. Så kan de øve i eget tempo. Du kan også bruke det en del av som et digitalt opplegg hvis elevene for eksempel er hjemme på rødt nivå. Hvis du gjør det på skolen, så finnes det en rekke forskjellige ting du kan gjøre i tillegg til å øve på denne her. Du kan for eksempel jobbe med pusteøvelse. Øvelsen er veldig enkel. Vi begynner i skulderbredde. Vi bøyer litt ned i knærne, og så tar vi hendene ut og skaper en sirkel foran brystkassen. Så gir du elevene beskjed om at de skal puste. Helt normalt. De kan gjerne puste ned i magen, rolig og kontrollert. Og så skal de bevege armene med pusten. For noen elever så vil det være veldig interessant, fordi vi får en følelse av at armene beveger seg av seg selv uten at de kontrollerer dem. Andre elever vil ikke merke noe, men de blir i hvert fall litt mer fokusert og konsentrert enn de var i utgangspunktet. Eller så kan du jobbe med de spesifikke bevegelsene i formen, og da kan elevene for eksempel få i oppdrag bevege seg over hele rommet. Kraftoverføring og overføring av vekt er veldig viktige komponenter i tai chi. Og bare det å gå i tai chi er ganske krevende, ganske tungt på lårene. Og her er det mye elevene kan reflektere og lære om når de gjør disse her bevegelsene. Det er en fin aktivitet, og selv om det ser ut som det går langsomt, hvis elevene går i dype nok stillinger, så blir de slitne i beina. Men det er også en veldig fin måte å jobbe med å være til stede når de gjør bevegelsene. For elevene så kan det være spennende å prøve noe som er helt nytt, og så er det også noe med at det å gjøre tai chi ser veldig enkelt ut, men det å være fullstendig konsentrert i alle bevegelsene over tid, kan være ganske vanskelig. Så her kan elevene gjøre noen spennende erfaringer. Da håper jeg at du tester dette ut. Har du noen spørsmål, så gi det gjerne i kommentarfeltet under videoen, så skal jeg svare deg så snart som jeg kan. Tusen takk.